Thank you.
Ja, velkommen til dere, utsøkte forsamlingen som her I salen, og til dere som ser på dette på strømming. Og velkommen til deg, Ines Maidre. Tusen takk for at du tok turen ned fra Bergen og hit. Det var stor glede for meg også. Det privilegium for meg. Mitt navn Nils Henrik Asheim, og jeg fast organist her I konserthuset I Stavanger. Virkelig stoler at du får lov til å invitere den ene etter den andre framstående konsertorganist til vår konsertserie. Og Ines, hva var det vi hørte nå? Det var faktisk en rhapsodie over katalanske sanger eller arier, skrevet av Eugene Gigout. Og jeg vet ikke, hvis det noen som kjenner katalanske folkeviser, så det var I hvert fall fire ulike melodier som man kunne kjenne igjen. Og så var det jo flettet inn I en sånn flott, stemningsfullt feste, folkelivs atmosfære, litt pastorale scener innimellom, sånn at I hvert fall det var et stykke som jeg... Det minner meg litt om en overture. Overture til en operakonsert eller noe sånt. Og så fikk du jo brukt til fulle de flotte spanske trompetene, eller sjamad-trompetene som vi har her I orglet. Nemlig, det var jo poenget litt med det. Vi snakker om altså, de horisontale trompetene som helt øverst I instrumentene, som peker utover og ser litt ut som noe slags våpen, kanoner eller noe sånt. Det jo litt det orglets hemmelige våpen. Når vi vil slå til skikkelig, for eksempel mot symfoniorkestret, så tar vi fram de spanske trompetene. Ved noen orgler det faktisk, de har en sånn effekt at de kommer ut, så da blir de jo ekstra sånn, sammenlignet med kanoner. Men ja, det måtte jeg jo bruke disse stemmene da jeg allerede kom til Stavanger konserthus. Men du, det med folketoner fra forskjellige land, det blir jo litt en fellesnevner for denne konserten, ikke sant? Ja, det ble sånn, fordi jeg også I neste syklus, som nå skrevet av Cochereau, så det hele sykluset skrevet over franske folkeviser, eller populære viser, og sikkert kanskje de litt mer kjente. I hvert fall det jeg spiller fem satser fra det, som egentlig syv satsesyklus. Men først bare to ord om Cochereau, som du nevnte, som har skrevet, Pierre Cochereau, som har skrevet det neste stykket. Det jo litt uvanlig, rett og slett, å spille komposisjoner av Cochereau, for det han var kjent for var jo improvisasjonene som han gjorde på orglet I Notre Dame, hvor han var organist. Og jeg har latt meg fortelle av folk som var til stede den gangen og hørte han spille, at han kunne virkelig overraske og overrumple for eksempel menigheten på en søndagsgudstjeneste med enormt dramatiske og radikale improvisasjoner. Nemlig, det stemmer at det noen som improviserer faktisk bedre enn de andre kan skrive og komponere. Men akkurat dette med at han overrasket, og så han bruker jo også I disse enkle folkemelodiarrangementene egentlig sånn enorme klangmasser, kan man si, og forandre noen av de ganske naive sanger til store, dramatiske satser. Og spesielt det jo interessant at han I Notre Dame det faktisk også har orgelet, sjamader. Ja. Og akkurat I dette sykluset har Cochereau brukt de nesten I alle satsene. Og det var jo også en av de grunnene hvorfor jeg hadde absolutt lyst til å spille denne musikken. Det fem satser du skal spille. Kan du si litt om innholdet I et par av dem? Ja, altså kanskje jeg burde kommentere de som litt lengst og mest utviklet. Den første satsen en legende over mirakler som gjort av Sankt Nicolas, altså legende av Sankt Nicolas, som har gjenopplivet med en barn, ifølge legenden. Dramatiske ting. Yes, nemlig sånn. Det ganske dramatiske historier. Og så de andre satsene kanskje litt mer beskjedne.
bortsett fra den Gigen som har absolut en sån militant krigersk karaktär. Ja, tacket vare också väldigt mycket av bruk av schamaten. Och så en väldigt spektakulär sats är också sista sats som är kongens marsch. Vilka konger är det här? De heliga tre konger kanske? Nämligen, det är helt sant. I Frankrike är det nämligen en sån väldigt festlig folklig firing av epifani. Och folk samlar sig och de klär sig ut som konger och så går de I procession genom byen och när de kommer till kyrkan så är det självklart orgel och trummor och allt som möter dem som det. Vi gläder oss till det.
Tusen takk igjen. Det jo fantastisk å sitte her I salen da, for oss få som her og høre de klangmassene velte ut. Så jeg håper dere som følger dette på strømming hører dette her på gode høyttalere eller hodetelefoner. Ikke noe sånn telefon-iPhone-lyd her, for orgelet monumentalt. Men du, Ines, du studerte jo I Tallinn og I Paris og I Bergen av alle steder. Men Tallinn, da snakker vi helt tilbake på 80-tallet, ikke sant? Ja, faktisk. Først vi begynte å studere piano mye tidligere enn orgel, fordi jeg var nesten 19 år da jeg begynte med orgel. Så da hadde jeg spilt minst 15 år piano. Men hvordan var klima for å spille orgel I Tallinn? På den, altså, Estland var vel en del av Sovjetunionen nemlig, fremdeles? Så det som... kirkens posisjon I under sovjetisk makt det var jo undertrykket kirke og dermed ble orgel også ansett som et slags ideologisk dårlig instrument og jobbe I kirken var jo ikke noe det var ikke noe stas altså folk som jobbet I kirken mistet nesten sine mistet sin karriere ellers og orglene ble ødelagt, ingen reparasjon. Man fikk ikke tak I noter og sånn at... Og da ble det mulighet faktisk å studere orgel som et konsertinstrument bare som bifag. Så det var det som jeg gjorde. Jeg hadde studert eller gått 3 år på konservatoriumet, og så fra 3. år fikk jeg mulighet til å begynne å spille parallelt orgel. Og så skjedde vel en politisk oppmyking etter hvert på 80-tallet, fram til 91 med den baltiske våren, og har det blitt en renessanse for orgelmusikk I Estland etter ja, det, kan man ja, si det? Ja, det kan man absolutt ja. Si veldig mye, at det som har skjedd siden da, det alt fra alle de orglene som har blitt restaurert, og mange nye generasjoner orgel har blitt populært igjen, altså selvfølgelig fortsatt ikke så godt betalt som organistjobb, men likevel, det finnes alltid idealister som ja, kommer og har lyst til å spille. Og egentlig jo det at man kan si at russisk folk de veldig interessert I orgel. Så det på en måte det taler til dem. Du nevnte forholdet mellom kirken og konsertsalen. Orgelet har jo på en måte 2 sider, ikke sant? Orgelet på en måte et instrument som brukes til det veldig sakrale, og så brukes det også til teatralske ting, da. Altså, nærmest ofte parodiske, groteske og ting som etterligner andre stilarter. Og nå kommer det jo 2 verk I programmet som på en måte har hele det spennende, ikke sant? Det kommer først, skal vi litt sånn på kafé kanskje, med noen engler. Ja, altså den Englenes vals av Julien Bret, det for meg, men minner det et eller annet fra den til da det var Edith Piaf og kanskje sang på kaféen, og I alle fall så det litt sånn nostalgisk, kanskje litt klisjé her og der, men likevel det veldig charmerende og hvorfor ikke å ha et sånt lite glimt her også I orgelmusikk og så ta det med litt med humor og, det trenger vi ja. Særlig de tidene vi har nå. Absolutt. Og så da deretter, da blir det selvfølgelig en stor kontrast å fortsette med Charles Tournemire sin ja. Improvisasjon over Te Deum. Men, for da vi I den sakrale verden igjen nemlig, med Tournemire ja. Som var en slags forløper for Messiaen, kan man si, og ja, man en slags si mystiker at, ved orgelet. Han, ja. Han revolusjonerte egentlig veldig mye orgelstilen av 20. århundre. Han introduserte en helt ny vokabulær, kan man si. Det var gregoriansk sang. Mm. Altså hele musikken hans fylt av denne myke, fleksible, melodiske design. Og samtidig var han jo impressionist som introduserte til orgelmusikk også Debussy og Ravel sine arabesker. Så jeg ville kanskje ikke spilt hva som helst, hvilket som helst liturgisk verk I et konsertsal. Hvilket skal du spille? Nå skal jeg spille improvisasjon over Te Deum. Ja. Og dette verket, det selvfølgelig først og fremst, det et sånn grandiøst lovsang, men det
så mycket mer det på något sätt så dramatisk, så personlig hänvändelse till Gud. Så det är först alltså änglevalsen. Änglevalsen.
Vi har et par stopp igjen på denne fantastiske orgelreisen. Vi kommer til å avslutte med mer fransk virtuosmusikk av Alexandre Guilmant. Han jo den omreisende konsertvirtuosen par excellence, ikke sant? Som en av de første, tror jeg, som reiste rundt I USA og holdt konsertturnéer på orgel, fra konserthus til konserthus og kirke til kirke. Mest sannsynlig, ja. Det var han som åpnet den tradisjonen. Mm. Men før det så skal vi langt av gårde. Til ja. Hvilket land? Mm. Da skal vi til Japan. Og der har du komponisten og organisten Guijo-bushi, som vel sveitsisk, og har avlagt besøk I veldig mange forskjellige kulturer. Ja, han har nok vandret overalt I verden der man spiller orgel. Har sikkert orgelelever også på alle kontinenter nesten. Og sikkert masse I Japan. Ja, definitivt. Og disse to satsene som du skal spille, to av tre japanske skisser, de bygd på haiku. Bygd. Ja, faktisk det, han har skrevet også inn I notene, disse haikuene, sånn at at du som utøver får jo litt inspirasjon av det, hva som tekstene bak disse meditasjonene eller disse improvisasjonene. Og særlig den første som litt lengre, variasjonsverk, der kan man, altså der innholdet, det lille innholdet som finnes, det forteller om tårene. Tårer. Tårer, ja, som faller og gjør armene våre til og med våte når vi forlater hjemmebygd uten at det regner. Kan man høre disse Men, tårene? Ja, det det som poenget med de tårene, at disse tårene har Guijo-bushi beskrevet gjennom sånne repeterte noter, som samtidig også matcher veldig godt med japansk folkeinstrument, koto. Det et strenginstrument, ikke sant? Man kan plukke, nemlig. Så det jo litt interessant, kanskje, å det få med. Det var tårehaikuen. Jeg tror det nemlig tårer som man kan få med fra den første. Selv om det blir jo mange ulike stemninger der også, ikke bare sånn lament. Men, og den andre handler om et insekt? Ja, men det ikke hvilken som helst insekt. Nei. Det en øyenstikker, og som nemlig, ja, den rød, og de veldig vakre. Sånn at antagelig har kanskje den insekten også en viss betydning I Japan, det, som kirsebær eller noe sånt. Mm. I alle fall det blir brukt denne åpningsintonasjonen, denne stigende kvarten som blir veldig mye brukt gjennom hele det andre stykket. Du, Ines, tusen takk for en fantastisk konsert. Vi gleder oss til nå en liten japansk reise før den store franske finalen. Tusen takk skal du ha. Tusen takk. Thank you.
Thank you.
jeg får lov til slutt å spille også et lite stykke fra mitt hjemland, fra Estland. Det Peter Suda, Skertsina.